Det runde røde ved Elgseter bro er Trondheims fremste kulturhus og studentenes eldste og største samlingspunkt. 1250 gjengfolk og rundt 10.000 medlemmer eier og driver huset. Studentersamfunnet ble stiftet i 1910 kun få dager etter at de første studentene var innrullert på NTH. Etter to år kjøpte samfunnet sitt eget tilholdssted, Sirkus, som lå i Elgsetergate. Dette var kun ment som en midlertidig løsning. Gjennom blant annet uka ble det samlet inn nok penger til å bygge et nytt hus. I 1929 stod Casa Rossa ferdig. Etter flere ombygginger og utvidelser er huset fremdeles et kulturelt og sosialt midtpunkt for studentene. Det er utrolig spennende. Det er jo virkelig en ære å få sitte som leder og være med i styret det året samfunnet fyller 100 år. Men vi skal jo fylle 10 dager med konserter og med fester og virkelig gi samfunnet en verdig feiring da. Edgar var jo den første lederen som samfunnet fikk, mens dette Åge Falk Utter som tok initiativ til å samles for å skape et studentersamfunn, og da ble Edgar Schjelderup valgt til å være den første lederen. Jeg tror egentlig han hadde vært ganske både stolt og fornøyd med å se at engasjementet i Trondheim lever i beste velgående, så at samfunnet lever i beste velgående. Dette var faktisk spisesalen der studentene kom ned fra høyskolen og skulle spise. Og det var plass til nesten alle studentene på den tiden. I motsetning til i dag hvor det bare er omtrent 5% som kan spise samtidig i denne salen. I 1940 tok tyskerne over samfunnet. Sørby vervet seg som motstandsmann og ble senere tatt som krigsfange. Etter krigen var han den eneste studenten med erfaring fra uka. Det ble hans jobb å dra festen i gang igjen. Og det å da starte opp, det var ikke helt enkelt. Jeg satte opp oppslag på høyskolen. Ikke en kjeft meldte seg. Og det endte med at jeg plukket opp folk som av ren nysgjerrighet begynte å gå her i samfunnet og se hva det var for noen ting. Og det ble etter hvert den staben på 15 mann som måtte til for å få ordnet med hele opplegget for Go Ahead, som det heter, revyen i 45. Det sorte fors ridderskap, vet ikke om det eksisterer igjen, det ble nemlig avskaffet av en sånn radikal gruppe rundt 1965-66 eller noe omkring da. Så... Men det blir gjenoppstod igjen da. For det er jo moro, det er jo bare skøy alt sammen, men det skal liksom være litt gøy også her i samfunnet, ikke bare høytidlig alvor. Hvorfor ble det avskaffet? Det passet ikke, det hørte liksom til blant de, la oss kalle de rike her i landet da, ikke sant? Som representerer en gammel tradisjon. Og det passte ikke. Det var nærmest kommuniststyret her i samfunnet på den tiden. Bodegaen er samfunnet sitt hoveddansested, kan man kanskje si. Dette er stedet for sene kvelder, husets hjerte ifølge noen, og det motsatte ifølge noen. Hva gjorde du på bodegaen når du var student? Jeg var bare nede og kikket på alle elskende parene som satt her borte i hjørnet. Jeg har ikke vært her annet som singelperson. Men det var jo artig å se det, for her var det klinestue nærmest. Og så litt rand skummel, rødaktig belysning, vet du, for å få stemningen riktig. Jeg tror ikke en gang jeg traff jo min kone her oppe i Trondheim, men jeg tror jeg aldri har hatt henne med ned i bodegaen. Det var ikke nødvendig. Vi gredde oss uten. Som regimann så var det helst nede på regis hybel. Der holdt vi til. Og hadde vi med oss noen jenter så var de med på, nede på hybelen der. Nei, så hadde jeg i grunn ikke noe å gjøre i bodegaen. Nå
det som er begynnelsen på de private områdene på samfunnet, der de som jobber her trekker seg tilbake for litt hyggelig samvær og moro. Nå hører vi jo musikken i bakgrunnen. Klokka er vel kanskje 12 søndag morgen, så det hyggelige samværet har tydeligvis vært lenge. Ja, jeg begynner sånn. Hei. Ja. Nei, men... Her står altså studenten og gjør sånn, og der ramler tysker ned. Det var plakaten på Go Ahead, der hvor jeg var regissjef. Og der ser du også farven på huset, gul farve, i den tiden. Jeg begynte i 39 og var med på det som heter Tempora. Så mellom disse to her skulle det vært en plakat fra Tempora i byen. Sånn dinosaurusform her, som en tjukk mage. Og det var altså 1939. Høst. Nå er vi på Blesten, som er styret sitt kontor for tida. Så her tilbringer vi mye tid, og her vi gjør det meste av jobbingen. Det er jo 10 dager som skal være fullspekket med program. Og det skal jo helst være et jubileum som er samfunnet verdig, så det er mye jobbing med det. Men det er jo noe som hele huset jobber sammen om. Nå er vi altså ut forbi Lykke, og grunnen til at det er stengt her, det er at fordi at nå der holder vi på å pusse opp. Lykke skal bli totalrenovert, og skal bli åpnet igjen 1. oktober, altså første dagen på jubileet. Og da kommer det meste til å være forandret. Hele konseptet skal forandres. Når vi var der oppe på det som vi kaller for Knaushallen, der kunne du se rett inn i vinduene til fangene på den andre siden, i fengselet, 64. Så var det snakk om å bygge samfunnet videre innover denne tomten her. Jeg synes det var en bra idé, bare aldri blitt noe mer av. Da vil du få et, det er jo like stort, det er større dette arealet her enn det samfunnet står på nå. Tror jeg. Ikke langt unna i hvert fall. Men det er altså ikke blitt noe av, jeg synes det er synd. Egentlig burde samfunnet være slik at det kan romme alle studentene i Trondheim. Det er jo egentlig helt unikt og helt fantastisk at et sånt sted fremdeles går rundt etter 100 år, og jeg tror veldig at det gjør det fremdeles om 100 år. Hvordan driver du å forberede deg på 200-årsjubileet? På 200-årsjubileet? Jeg spiser sunt, sover mye og satser på å holde meg frisk.